Hey, vis at du følger med. Tips nummer 23. Det bra å passe på at gode venner ikke drikker for mye. Og skulle ulykken først være ute, det snilt å følge dem hjem. Kjæ mener. Og si fra hvis noen mister kontrollen, ok? Hey, vet du hva du burde gjøre? Anbefale en kjernekar, ja? Anbefale en kjernekar.